Som medlemmer av Oslos militante graffitikunstnere kjenner vi oss moralsk forpliktet til å forsvare naturen vår mot kuene som har invadert miljøet vårt. Kuene ikke kunst. At kuene presenteres som offentlig kunst bedrageri. Reklame kan aldri være kunst. Ytringsfriheten tilhører ikke lenger oss vanlige mennesker, men bare dem som har penger nok til å kjøpe seg en annonseplass, eller i dette tilfellet en ku som fungerer som annonseplass. Vi tror at ytringsfriheten truet. Det enhver borgers moralske plikt å utfordre kuenes tilstedeværelse for å forsvare ytringsfriheten. Vi har tatt et gissel. Vi krever at kuene erklæres ikke kunst, og at alle kuene innen klokken 12 den 12. juli forlater landet vårt. Vi krever også vegger hvor graffitikunstnere kan male og praktisere ytringsfriheten. Om kravene våre ikke møtekommes, vil gisselet bli offret. Leve vandalisme og kunstnerisk rettferdighet.